Hei sammen folkens, og velkommen tilbake til noen episoder av YouTubers Life. Imellom dine episoder og forrige episode så er det kommet noen oppdateringer. Vi har rett og slett fått nye språk. Akkurat det er jo ikke så veldig spesielt for oss. Steam achievements, det er jo litt kult. Da kan vi begynne å se litt på hva slags achievements som ligger der. Steam trading card. Det er også kult. Steam Cloud Save, det er også veldig greit i forhold til at jeg har egentlig to PC-er som jeg kan spille inn på. Så er det muligheten for meg å spille inn på dine som jeg sitter på nå, eventuelt på den andre som jeg har nede i stua. GUI Changes and Optimization. Constantly working on improvement the user interface. Så det kan være at det her kommer til å se litt annerledes ut i forhold til hvordan det var i siste episode, men vi får se. Change in the network to improve the user experience. Ok. In-game Uplay online subscriber awards to decorate your room. Kult. Passive talents, og så lots of miscellaneous bugs. Så vi har en del ting vi skal som er endret, rett og slett. Men nå håper jeg at spillet som jeg hadde på denne PC-en her er savet. Så vi trykker continue, så ser vi hvor vi havner. Vi er kommet til den nye leiligheten. Kult. Ikke akkurat nå. Nå skal jeg... What's up? A new cell phone model has been released. In a new day. In a few days. New days. Det kan være at lyden på spillet er litt... Skal vi se. To sekunder. Sånn. Skal vi se. If you want to come with me, don't forget to confirm your assistance in your... Ok. Så må vi i kalenderen. Hvor til var det da? What? Ok, stenger den, så skal vi se her. Goal, get 50,000 subscribers. Den er ferdig. Da fikk jeg faktisk en first step to fame i Steam-prestasjonen. Skal vi se, jeg skal ta prøve å lage til en ting her. To sekunder. Ok, hvor var vi her nå? Nå har vi nettopp fått litt penger her. Vi skal ta og spille inn en ny video. Jeg skal ta og bare se hva spill jeg egentlig har her. Ok, disse her, denne her er jo både trending og fem stjerners. Så det her er bra. Vi må få oppgradert PC-en vår også. Absolutt. Så det er vel egentlig neste steg. Greeting. Sånn. Har vi en? Vi har ikke en sånn. Har ikke den der, men det er greit. Vi får bare ta en short comment. Skal vi se. Normal game. Advice. Professional comment. Ja, greit nok. Mistet ikke noe i hvert fall. Summary of the game. Funny comment. Ok. Summary of the game. Der. Final credits. Det ble en fryktelig dårlig sammensetning. Men vi får gjøre så godt vi kan med det vi har her. Hvis vi gjør sånn, sånn og sånn. Så må vi ha litt color, soft, focus, progress. Ok, 64% interessert i hvert fall, så det er jo bra. New record på editing. Det er jo ikke dårlig det heller. Publish video. Ok. There is a rumor going on that you're making money. Deny. Det er litt kjipt, for det er egentlig akkurat det samme hele tiden. Så lenge du tar deny på han, så er det greit. Skal vi se. Vi må inn i kalenderen. If you don't do anything to improve your relationship, what? Fikk ikke med meg alt stor her.
Kjempegøy. $12. Reservoir Cats. Hva er det, kino det? Ja, nei, men vi skal ikke på noen kino. Skal vi se. Ok, hun vi bor med, det er i hvert fall hun, Kendall. Sansai har vi litt kjennskap til. Skal vi ta... Eller kan jeg chatte? Er ikke PC-en opptatt? Han er, gikk. Ah, han er ferdig allerede. Wow! Det gikk jo dritfort. Jeg tror ikke han var ferdig å rendre enda. Det gikk jo esse fort jo. Hva skjer? Ok, her må vi ta stolen video copyrighted music clip. Vi tar en copyrighted music clip, så får vi heller se hva vi får bruk for det. Vi må spise litt. Og det som er nå er vi ikke hjemme med mamma og pappa. Vi kan spise der. I'm going to play for a bit. Do you mind? You do whatever you want. Ok. Stop chatting. Skal han ete. Oi. Vi må ha mer penger. Skjøyt. Ok. Eat bread sandwich. Så nå må vi jo kjøpe maten vår selv også. $24. Vi burde egentlig ha klart å få til noen videoer nå som var litt bedre. Litt mer penger på. Sånn. Go shopping er ikke vits, for vi har ikke penger. Vi må bare lage en ny video. Så, men ingen av disse spillene våre er jo noe særlig bra. Det er ingen som er trending eller noen ting. Vi får lage en ny en på Planet Wars Cutter 2. Så om vi klarer å få til noe bedre nå. Ja, $33. Vi må ha mer. Vi må ha mer. Ok. Skal vi prøve oss med en sånn litt heftig dancing greeting. 4 koster den. Vi har 25 her og 13. Da har vi 12 igjen. Vi går litt all in på begynnelsen vi. Startet bra. Får vi folk inn. Off topic comment. Den skal gå bra der. Yes. Easy challenge. Happy expression. Ok. Oi, var det... Nei, det var et spørsmålstegn da. Short comment. Ja. Yeah. Og så får vi en... Final credits. Åh, dette her ble jo veldig bra. Meget, meget bra. Skal vi se hva vi får til her da. Jeg tror faktisk jeg tar... Nei, ikke den. Den. Så tar vi den. Så tar vi den. Og den der. Da bør vi ha litt soft fokus og add title. Add title først, og så soft fokus. Sånn. 59%, new record på content. Ah, jeg skulle hatt video editing oppe også, så ja, det var bra. Men video kvaliteten er awesome. Ok, da er jeg spent på hvordan denne her blir. Men jeg tror vi skal ta og hive oss ut på litt jobb. 12 timer, $60. Det er nesten månedslønnen min, da. Nei, nesten månedslønnen, sier jeg. Nesten... hva heter det da? Husleger min. Men nå har vi $80 til husleger, så det er veldig bra. Og vi er bare på 3. mars enda, så vi skal ikke betale enda. Så det er good. Så da håper jeg på at vi skal klare oss sånn at vi får... kanskje vi skal kjøpe en spillekonsol også. Men jeg har litt lyst til å oppgradere PC-en først, altså. Si comment. En negativ comment. Wonderful, amazing. It made me emotional. I was expecting bla bla bla.
gameplay videos generate a lot of interest now. Det er jo good. Self-proclaimed YouTuber is this bad at editing. Ja, ah, gjør en bedre jobb selv. Ja, vi kan stikke på kino, kanskje vi det da? Men jeg tror vi må... Vi bør jo sove litt. Men greit, vi får far på kino først. Ja, vi stikker sånn. Da skal vi på kino. Sånn, da loader han. Skal vi snakke litt med folk først da? Vi kan kanskje snakke med Lane sider av han, så... Det var grei å... imitere til oss. Kanskje vi skal rekorde en vlogg også. Jeg tror kanskje vi skal begynne å rekorde vlogger for hver gang vi er på en... på en eller annen event. And you lose yourself. Dancing greeting. Ay. Oops. You got a perfect background plan. Plane. Yeah. Funny philosophical short comment. Ah. Hvorfor? Vil ikke det funke da? You do not know what to say. Constructive criticism. Nei, jeg hadde jo bare deg. Jeg kunne ikke gjøre noe annet. Og så unfunny comment. Yeah. Fryktelig dårlige greier dette her, altså. Ja, ja. Ok, vi editerer når vi kommer hjem igjen. Snakk litt med Lane, vi. Jeg tror kanskje vi må komme oss inn og... Shannon. Shannon! Skal vi se... Professional script. Så. Det er ingen sånn... Vi kan... Altså, før så kunne du liksom se alle profilene. Men det kan ikke du lenger. Litt screws up for meg. Ja, la oss gå og ta et bilde for pressen. Pose. Og så entrer vi hallen. You're not very famous yet. Han er ikke helt grei, han er en bouncer der. Let's grab a seat. Det er som left, ja det er det. Skal vi se, jeg har lyst til å sitte her. Da sitter jeg og ser noenlunde rett på skjermen, så det er good. Så kommer Lane og setter seg ved siden av meg, tenker jeg. Japp. Jeg tror faktisk ikke jeg er et eneste sete. Jo, her kunne jeg ha satt meg. Der han ikke kunne ha satt seg i la med meg. Jeg tror jeg må prøve det en gang, bare se hvordan jeg ser. Eller for eksempel her. Der er hele, da er hele rekka full. Så det tror jeg kunne ha vært en spennende ting å gjort. Jeg tror vi bare lar det gå ut, jeg. Så det er vel her jeg skulle komme på en sånn unfunny comment eller et eller annet. Men nei, vi tar I'm leaving. Nå har vi vært her i 30 sekunder. Ok, that's not I'm leaving. Nå spørs du hvordan Lane tar det der nå. En smule bullshit move to make. Woo! Yeah! What? Nice. Happy puppy. Hvorfor er du lei... What? Hva er det nå? Han er trøtt selvfølgelig, herregud. Da. Og vi har fått en skill point til. Spread the word. Lull. Vlog. Ok, hva er den her?
Show all the secrets hidden in a game. Nei, det er ikke det. Jeg har ikke lyst til det. Collab. Ja, jeg tror vi tar en sånn at vi kan collaborate med kompiser. Det tror jeg blir bra. Sov du, gutt. Sov du. Sånn, ja. Så skal vi ta og... Nei, vi skal ikke upgrade. Vi skal create movie. Vi skal editere. No filter. Sånn. Nei, hva skal vi gjøre da? At the movie. Sånn. Dette er jo update. Vi skal jo create movie, vi. Continue movie. Sånn, ja, der har vi det rett. Sånn. Ja, vi får editere det sammen så godt vi kan. Så tar vi litt add title og så color. 36%, og nå må vi reparere PC-en. Yay. Editing fikk vi. Åh, ny rekord i editing. Vi publisher den vi. Så vi ser hvordan det blir. Nytt kort. Kiss goodbye. Angry comment. 10. Kiss goodbye. Vi tar den først. Hva tenkte jeg nå? Nå tenkte jeg at siden han er her, så kan vi ta stikker og jobbe litt. 8 timer. Vi har 40 000 subscribers. Vi venter på at denne her skal gjøre noe. Hvorfor er det så raskt til å snakke? 67 dollar da. Det er jo good. Der fikk vi inn deg også, så nå har vi 247. Det er jo faktisk ganske kult. Oi. Yikes, that was a terrible video. Editeringen var jo bra! Jeg fikk jo ny rekord på han. Ja, det skal bli bedre. Task complete. I like what... Ok. Talk about the first thing that goes through her head in a great and if... Ja, bla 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 bla. Skal vi se, den vloggen kommer ikke til å bli bra, tror jeg, altså. Vi skal ta oss og gå shopping. Skal vi ta og se litt på... Yeah. Get Rest Disco. Men vi skal på PC World først. For hvis vi skal oppgradere, så må vi ha litt mer peng. Ah. Ah, ja. We would like to offer you a customer card which will... Get you thousands of discounts, such as 2-to-1 deals in Quickie Marts. Discounts in Chinese bazaars. Explode. Oi. You yelled at her. Oh, nei. Ja, vi kan gjøre det. Vi kan ikke gjøre det. Vi har ikke den spillkonsolen. Jeg gikk kanskje litt fort der, men åh. Deny. Sånn. Da restaurer vi faktisk de 5% som vi mistet i sted. Så på en måte greit. Der fikk vi en Prestige Nightlife. Og vi fikk han opp. Kult. Selv om han var litt kuttet, men allikevel. Kendall gidder ikke jeg å snakke med. Jeg har lyst til å snakke med andre folk. Sier vi kjenner Kendall ganske bra, sier vi bor i Lameo. Skal vi se... Hva
Hvem skal vi snakke med da? Hun så jo veldig lei seg ut. Hva hun heter? Jacqueline. Let's talk to Jacqueline. Helt alene, vet du. Was bad word, but now it's even worse. So now I think you're one of the best YouTubers. Nice, thank you, Jacqueline. Acquaintances, okay. See profile. Okay. Vi får ikke gjort noe der. Snakke litt mer med Ovi. In my opinion, magical bubblegum is going to be great. Magical bubblegum. I used to be a YouTuber like you. Then I took a arrow to the knee. Okay. Så hun har liksom ingen... Kendall da. Rank... Tia, rank 10. Er Tia her da? Det tror ikke jeg. Do not think so. Vi snakket litt med Shannon også vi. Eller han tror jeg har snakket med før. Ha kjære? Jo. Vi skal ta for å snakke litt med han også vi. The new whole console has an interesting game catalog. Ja, acquaintances med han også, ja. Kanskje jeg skal få til noe... Jeg må få til noe collaboration. Become a YouTuber, they say. You'll earn a lot of money, they say. Ja, det er faktisk sant. Insane Gnome is a great game. But kind of outdated. Ja, men utdaterte spill er ikke alltid like dumt å prøve seg på. There's a rumor that Xbox 360 will be better than anything. Ok. Danse litt. Arrow to the knee. That's an old one, dude. Allerede hørt den fra Jacqueline. Snakke litt mer. Jeg hadde lyst til å få opp... Vi er nesten på toppen her, så... Bare fyr på med litt dansing. Snakking. I didn't even remember it existed. Elite Bandicoot. Nå er vi da nesten. Snakke litt mer. Så er vi... Ja. PSP. You'll never get it. Ja. You have a friend like... Ok, da er vi kompiser. Kan vi se profilen hans? Ja, men han har tydeligvis ikke noe. You can't hire collaborators yet. What? Lifestyle. Ah. I prefer playing on PCs. Ja, det gjør jeg også. Men da er det bare 53 sekunder igjen her, så nå stikker vi hjem. Nå må vi få i gang en ny video, så pengene strømmer inn. From that moment I would be able to go to party when I wanted to and invited any. Ja. Så da kan vi invitere folk. Some events had a dress code. So I had to choose an outfit for them. Okay. Goals. Click on your computer to shop. Click on the clothes store. Go shopping. Clothes store. Ta-dang. Okay. Here I bought the clothes I needed to go to. Even earn more experience. Det står my clothes in my wardrobe. Selvfølgelig, hvor ellers skulle jeg gjort det? Not making a fool of myself at an event was in my hands. Accept. Ha ha ha.
Ok. Pants. Vi har jo ganske fine pants allerede. Shirt. Dress code. Det må være fint at tuxedo får mail. Formal wear. Ja, ok. Men uansett så skal ikke vi ta dette her nå. Vi skal choose a game. Og det blir vel en ny cutter. Ja, vi tar en gameplay her som vanlig. Jeg lurer på. Vi har 269. Nei, vi må få litt mer penger nå før vi kan oppgradere. Men det er like før. Jeg tror nok i neste episode blir det nok en oppgradering. Så dette her blir nok siste spillet nå før vi før vi avslutter. Skal vi se. Loading screen. With advice. Funny comment. Nei. Oh. You leveled up. Happy expression. Ja, seriøst. Short comment off topic. Ja, vi må ta short comment. Vi har ikke mer penger igjen, skal jeg ikke si. Nei, mer. Og final credits. Så har vi en igjen, men det er helt ok. Ah, shit. Den kunne ha blitt bedre. Kunne absolutt blitt bedre. Men vi tar den sånn. Nå er det bare 44% interest, så jeg tror nok det spillet her er ganske outdated begynt å bli. Publish video. Så i neste episode tenker jeg at vi skal ta og vi skal ta og se på å oppgradere PC-en. Vi skal se på det å kjøpe et nytt spill. Og ikke minst så skal vi egentlig bare fortsette å tjene penger. Få mer subscribers, det er jo det viktigste egentlig. Få opp subscriberbasen vår. Vi er jo bare på 40.000 nå, vi skal opp til 50. Det er jo et av goalene våre. Get a new video game er faktisk et goal også. Så vi har litt å gjøre. Men frem til den tid så vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere kom og så på denne videoen her. Og hvis dere likte den, trykk gjerne på like. Det hjelper meg veldig godt. I tillegg så treffer dere meg på Instagram. Det er link ned i beskrivelsen. Da var cutten ferdig. Så vi skal bare kjøre kommentene her vi. Do you want to chat? No, ikke nå. Så dette her var da elendig gameplay. Men uansett, ja. Instagram, beskrivelsen. Facebook er også ned i beskrivelsen. Og dere finner link til t-skjorte-storen min i beskrivelsen. Og så må dere ha en fortreffelig kveld videre, folkens. Så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!